President, jeg tror det er viktig som utgangspunkt i denne debatten å understreke det som vel er sagt til andre også, at målet er jo å gjøre vanlig kollektivtransport så universell utformet at de fleste kan bruke den transporten. Og det nedlegges jo et betydelig investeringsmidler i nettopp det. Det at man skal kunne ta toget, og man skal kunne komme seg fra togstasjonen og så videre. Det er et ansvar som den enkelte fylkeskommune og de enkelte transportører har. Og jeg har merket meg at NSB nå også tilbyr assistanse på stasjonen, slik at man får hjelp til å komme over dit man skal, så det legges opp til en bedre tilbud. Det andre er selvfølgelig at man da gjennom universell utforming greier å få de aller fleste gruppene skal kunne bruke vanlig kollektivtransport. Jeg må også si at jeg har ikke den negative holdningen til bestillertransport, for jeg vet at for fylker som har en utbredt bestillertransport, så er ikke etterspørselen til TT-transport så stor som den er i fylker som ikke har den ordningen. Og dette ses jo også sammen med annen type transport, som syketransport og så videre, som også var inne på. Når det gjelder det videre arbeidet her, vil jo fylkene i seg selv være såpass forskjellige at å lage en nasjonal ordning er ikke sikkert det som skal til, men det er mulig å finne noen ting som må være nasjonale fordi det ikke fungerer over grensene. Og det er kanskje ankerpunktet man har med TT-ordningen, at det er veldig innenfor det enkelte fylket. Vi har i hvert fall fått tilbakemeldinger på at den store utfordringen kommer egentlig når man har familie i et annet fylke og skal på besøk, for eksempel fra Oslo til Kristiansand. Det å få gode ordninger som gjør at man kan bli grensesprengende når det gjelder TT-ordning over, som er spesielt for disse som har de største behovene. Og det er jo det Grøvan tar opp her, det er de som da uansett om universell utforming allikevel ikke kan bruke den offentlige transporten av ulike grunner. Og det er en gruppe som vi absolutt skal ha et fokus på. Nå har jo Samferdselsdepartementet satt i gang et forsøk. Og jeg er også den som mener at vi må se det forsøket i evaluere det. Men jeg er ikke uten videre ment at alt dette skal ordnes nasjonalt. Man må finne et naturlig fordeling mellom hva som bør være nasjonale retningslinjer og hva det, som må tilpasses lokalt, fordi vi har forskjellige fylker med forskjellige transportordninger, forskjellige frekvens på transportene, og mulighetene er atskillig større i Oslo enn det er for eksempel i Hedmark og Oppland når det gjelder å få komme til og fra ulike attraksjoner. Så jeg imøteser, og Høyre imøteser med stor forventning, den evalueringen som kommer. Takk.